I denne videoen skal vi drøfte en andregradsfunksjon, og nærmere bestemt skal vi løse oppgavene som nå vises på skjermen. Vi går i gang med den første oppgaven, og vi starter med å skrive opp funksjonsuttrykket øverst på tavla, så at vi kan ha det fremfor oss. Fra oppgaveteksten har vi at funksjonsuttrykket er gitt som 2x i andre minus 4x pluss x. Det første vi skal gjøre er å finne skjæringspunktet med y-aksen. I skjæringspunktet med y-aksen er x lik 0, og vi setter derfor 0 inn i funksjonsuttrykket, og får da at funksjonsverdien blir 6. Og det betyr følgelig at grafen til funksjonen skjærer y-aksen i y lik 6. Det neste vi skal gjøre er å finne eventuelle nullpunkter, altså skjæringspunkter med x-aksen. Og det gjør vi gjennom å løse ligninga f av x er lik 0. Og det blir jo da 2x i andre minus 4x pluss x er lik 0. Dette er en andregradsligning, og vi kan derfor løse den ved hjelp av ABC-formelen, som nå skrives opp på tavla. Vi har at a er lik 2, b er lik minus 4 og c er lik 6. Og setter vi disse verdiene inn i formelen, så ser vi at vi får et negativt tall under rota, altså er b i andre minus 4ac mindre enn 0. Som betyr at ligninga ikke har noen løsninger. Dette betyr videre at grafen til funksjonen ikke har noen skjæringspunkter med x-aksen, og siden a er større enn 0, så vet vi at grafen til funksjonen alltid ligger på oversida av x-aksen. I den neste oppgaven skal vi beregne symmetrilinja til funksjonen. Og det gjør vi gjennom å bruke formelen som nå skrives opp på tavla. Vi husker at a er lik 2 og b er lik minus 4. Og setter vi inn i formelen, så finner vi at symmetrilinja er gitt som x er lik 1. I oppgave C skal vi finne ekstremalpunktet til funksjonen, og avgjøre om dette er topp eller et bunnpunkt. Her er a, som allerede nevnt, større enn 0, og grafen til funksjonen er en smilemunnsparabel. Og det betyr nødvendigvis at ekstremalpunktet til funksjonen må være et bunnpunkt. Og siden symmetrilinja går gjennom ekstremalpunktet, så vet vi at funksjonen har et bunnpunkt når x er lik 1. Et annet alternativ for å finne ekstremalpunktet til funksjonen, som nok også er det definitivt mest vanlige, er å finne den deriverte til funksjonen, og løse ligninga f-derivert av x er lik 0. Da får vi 4x minus 4 er lik 0, og setter vi felles faktor utenfor parentes, så ender vi opp med 4 ganger x minus 1 er lik 0. Nå skal det være greit å se at den deriverte blir 0 når x er lik 1, som betyr at funksjonen har et ekstremalpunkt når x er lik 1, og siden a er større enn 0, så vet vi at dette ekstremalpunktet må være et bunnpunkt. I den siste oppgaven skal vi lage en grov skisse av grafen til funksjonen. Vi vet at grafen til funksjonen er en smilemunnsparabel, og siden a er større enn 0, så ligger grafen alltid på oversida av x-aksen. Og fra tidligere oppgaver så fant vi at grafen til funksjonen skulle skjære y-aksen i 6, mens den hadde et bunnpunkt i x er lik 1.